Hei sann! Vi ønsker å minne deg på at du nå kan kjøpe billett av Kråkevingen, en fiktiv billett, til kampen vår mot Alta, til inntekt til Moss fotballklubb. I tillegg så kommer Kråkevingen til å stille med en fiktiv kiosk på Kampdag, hvor man kan kjøpe produkter som pølse og vaffel, is, brus, etc. Som alle vi sammen vil gå til inntekt for Ingridsavdelingen i klubben vår. Vi håper at så mange som mulig kjøper billett, støtter klubben og får en fantastisk påske. Ha det bra!